Og velkommen til en ny video på Helene sin kanal. Og i dag skal vi filme på Tusenfryd. Skal dere se det, men vi er her nå. Ja. Og så i dag har jeg med meg Leon. Yeah. Og Sandra. Yeah. Og sitter Victoria der. Pappa i forsetet. Voff, voff. Pappa, det er så rar. Og dette blir en annen vri, fordi i dag bruker jeg en slags skjerm som jeg kan sette foran på karusellen, sånn at vi filmer hvor den kjører hen, og det blir kjempegøy. Sånn, der står jeg foran Tusenfryd, som dere ser, og så nå skal vi inn. Dette blir sykt gøy, jeg håper dere synes det er like gøy som jeg synes det er. Så skal vi bare ta litt billetter og sånn, så ja, så er vi der. Litt karuseller. Akkurat nå er vi på toppen. Hei! Og nå skal vi... Første karusellen vi skal ta er... Thundercoaster! Ja, Thundercoaster! Jeg vet ikke om jeg sier det riktig, det er så rart når jeg sier det. Men jo, vi skal sitte foran. Thundercoaster er det! Vi skal få prøve å sitte foran, få den første plassen. Og så... Du hører nok ikke mine skrik, for jeg pleier ikke å skrike, men... Ja. Jeg er her, jeg. Ja da! Vi skal holde her også. Vi går nedover! Hva er det man ikke gjør på YouTube? Hvordan gikk det? Okay. Det var så gøy! Det gikk fortere foran enn jeg husket. Ja, men det som er foran da, det går sånn woo woo woo! Ha det! Til neste karusell! Jeg tror det kostet rett. Opp med henne! Opp med henne! Ja, Sandra? Ja, Sandra! Den som slipper er en sjokoladebolle! Så rar du er! Nå kommer jeg på morgen! Sånn som er å holde henne! Helene er sjokoladebolle! Thank you.
velkommen til den gamle tante Tusenfryd. Del. Jeg elsker drømmefangere. Wow, hvor du stikker på mine. Unnskyld meg. Victoria, unnskyld meg. Unnskyld meg. Du høy nok. Ja. Ok, jeg vil sitte i midten. Jeg sitter i midten. Jeg føler meg mest trygg i midten. Nei. Ja. Ja. Jeg hater dette her. Eller bye bye. Ok, Victoria. 1, 2, gå! Det jeg var jeg helt enig. Det var ikke så skummelt, egentlig. Hei, pappa! Ja, det var gøy. Ja. Solkremen du tok på nesen min klør. Ja! Ja! Veldig bra, da! Da sender vi andre fortover! Og over lista! Igjen her da! Nydelig, Adrian! Ha, Erik nøyer seg ikke bare å hoppe over der. Han skal over armeboksen. Ta et hopp inn. Haha, igjen da! Elegant over, en kombo. Så Kevin følger på. Ah, et sent fit til! Det elegant. Vi har fått... Yes. Jeg ser så rar ut. Ikke så veldig, men du ser litt. Vi ser, ja. Ferdig. Ok, den var ikke så varm. Ok, vi skal fort, ikke sant? Ja. Jeg er ikke svimmel. Dette går fort. Ikke sant? Ja. Kom igjen, Leon. Nå? Se på den der. Ja. Skal vi ta marrønne? Jeg synes dere så litt kjøsnykk ut, jeg. Ja, det tror jeg dere gjorde. Kan vi ta tømmerønna? Marrønna. Hva er det marihølna? Var det gøy? Ja. De kommer og låser deg. Ja.
Ok. Men det var veldig gøy. Hvor er det vi går ut da? Det er så skummelt som jeg trodde det kom til å være. Jeg synes det er litt kjedelig uten å få sånn. Ta vi en heise da. Tømmestokk nummer 12. Bare skiller vi litt her. Båten. En lang her. De har stått her i alle år. Ja. Klar for bakken. Jeg synes den i Kristiansand litt kulere. Tok du den i Kristiansand? Ja. Den kulere, den. Ja, men den lille bakken jo skummelere enn den største. Ja, for det kommer så brått. Ja, og det blir en dukker sin rumpa. Ja. Men min favoritt, det er kanonene i Djurs sommerland. Husker du ikke det? Det er fem bakker, eller tre bakker, eller fire bakker, eller noe sånt. Ja. Ja, det sa vi veldig om dette. Smil! Ja, hvordan skal vi sitte på sånn her? Vi må gjøre noe kult! Nei, ja, jeg bare... Jeg tror du skal holde deg fast, jeg.
Dream Team. Får du bananen din hvert øyeblikk? Oi, se hva jeg fikk på min. Det var mange muligheter til å bytte nå. Tusen takk. Nå kan du bytte til. Jeg har lyst til å ha banan for min minis. Sånn. Den var jo større enn din. Min skal jo være mindre enn din. Den ble litt stor.